Denne ukens film på TV3. Et nabolag lever i frykt. Et dødelig uhyre er løs og på jakt etter et bytte. Og ingen kunne stoppe den. Gå ikke glipp av Fy skam seg. Denne ukens thriller på TV3. Han er der inne. Hva er det du har gjort? Fy skam seg. Fy skam seg. En dramatisk thriller med Ronald Burlesque og Anita Kanne i hovedrollen. Og introducing i sin første film, Fido, som den livsfarlige drapsmaskinen i Fy skam seg. Herregud, se hva han har gjort med puta! Det er bare en ting vi kan gjøre for å få slutt på dette her, Marit. Vi må simpelthen gi den et tyggebein! Fra den samme produsenten som gav deg den dødelige seilbåten, kommer en ny fryktinngytende film, Fy skam seg!